Dagsorden ekstra. Velkommen, Kent. Takk skal du ha. Det går over stokk og stein. Ja, det skjer så mye at det nå er det vanskelig selv for redaksjoner å henge med. Ja. Men vi prøver å skape litt mening og sammenheng mellom begivenhetene. Sammenhenger, det er viktig å skape, for det gjør ingen andre media. De forteller nyheter, men ikke i sammenheng med noe. Det, så folk skal forstå hva som egentlig foregår. Så i dag skal vi analysere litt mer. Ja. Jeg hørte jo tilfeldigvis at det er ikke bare Melkøya som skal elektrifiseres. Det er også Draugen og Njord. Ja. Og det henger sammen med da Fosen. Mm. Dette kom som en nyhet 22. desember, da folk holdt på med helt andre ting. Ja, selvfølgelig. Og ja, kan ikke du... Finnes det strøm nok i Finnmark? Det gjør det ikke. Det finnes ikke kraftverk nok i Finnmark, det finnes ikke overføringskabler nok i Finnmark, det finnes ikke mulighet for å gjennomføre dette. Det er selvfølgelig fullstendig unødvendig og meningsløst, fordi all gassen som går til gassturbinene på, og gasskraftverkene på plattformene, den gassen blir jo da ikke brukt der, og så blir den hele sendt til Europa og brent der i gasskraftverk, så CO2-utslippet er jo det samme. Ikke på vårt regnskap. Ikke på vårt såkalte klimaregnskap, som i utgangspunktet er meningsløst. Så det er bare symbolpolitikk. Men altså, det viser denne maniske, nesten mentalt forstyrrede opptattheten av dette klimamålet. Og disse selvpålagte klimamålene, som jo er gjennomført gjennom en meget vitenskapelig metode som er liksom sånn. Og det viser også da selvfølgelig hvilken makt som klimaparasittene bak, altså vindkraftbransjen og så videre, og strømbransjen og de som bygger kabler og alle som holder på i strømbransjen, som ligger bak og presser på dette, for det er klart at dette handler om profitt. Det kommer jo ikke til å virke. Det gjør det ikke. Du kan sende så mye strøm ut på plattformene, du elektrifiserer dem så bare du vil, men det er klart at det er jo ikke strøm der, og det finnes ikke noe sånn, og da sier de selvfølgelig at vindkraftselgerne sier selvfølgelig at da må vi bygge mer vindmøller, og alltid bygge mer vindmøller, som skal gi strøm til plattformene, og det kommer jo heller ikke til å fungere, for det blåser ikke noe mer på havet langs kysten, sånn at det er helt meningsløst. Nå var det tidligere i uka NHOs årskonferanse, ja. Og på meg virker den som en partikongress i det gamle Sovjet, fordi det er en begeistring for det grønne skiftet, ja. Som har noe av den kommunistiske entusiasmen over seg, fordi målene, de stiger bare høyere og høyere. Ja, og samtidig så blir det delt ut flere og flere priser for god innsats. Alle får medaljer. Det er mange likhetstrekk, men det ligger altså noe nesten religiøst over det. Noe halleluja-stemning over det. Og denne her, altså det å si noe imot, det er helt utenkelig. Det er ingen kritikere som slipper til, og de skal ikke ha noe kritikk og noe analyse av det som foregår, og aller minst av resultatene av alt som kommer inn av disse klimatiltakene. Jeg var oppe litt tidlig i dag, og da så jeg, det gikk ut et intervju på NTB med sjefen for Yara, ja. Svein Tore Holsæter. Mm-hmm. Han er plutselig blitt predikant. Ja. Eller, du vil si han har vært en stund. Men, han og mange andre. Ja, han er predikant. Ja. Jeg tror de er 8000 ansatte. Mm. Det er et stort selskap, transnasjonalt. Og han, det oppsiktsvekkende var at han allerede i ingressen begynte å advare mot ytre høyre. Ja, og det pleier ikke norske næringslivsledere å gjøre. Nei, de er kanskje enige, men de sier det ikke høyt selv. Nei, det er å blande seg inn i politikken, og det prøver jo næringslivsledere å ikke gjøre. Og hva skal vi si, fremstå som politikere, det vil de jo helst unngå. Men her sånn så glapp det jo gjennom med en feil, og blir sikkert korrigert. Det var valget til EU-parlamentet han var bekymret for. Ja, det var det. Men de tematiserer jo ikke, ok, dere vil altså advare mot feil valg. Ja. Det er det samme de gjør i USA.
du må velge riktig for å bli regnet som demokratisk. Samme de gjør i hele Europa. Altså, det er, hele Vesten handler nå om at venstresiden, klimasiden, denne liberalismen, disse globalistene, de har rett. Og alt som egentlig strider mot det, eller bremser den politiske utviklingen deres, det er en fare for samfunnet og en fare for demokratiet. I den grad at nå prøver jo da altså, den sitte presidenten i USA å få sin argeste motstander fengslet før valget. Det setter vel en standard. Og dette synes norske medier er kjempebra. Helt greit. Helt fint. Ja, det er bananrepublikk oppe av dagen, og det er helt fantastisk at det går. Men jeg så town hall fordagen med Trump i Iowa. Ja. Og han ble da intervjuet av to erfarne fra Fox, Martha McCallum og Bret Baier. Og han hadde dem og publikum i sin hule hånd. Han er i sin hule hånd, for han har faktisk bevist at han er mer populær enn mediene, og de hører på han. Ja, altså mediene driver sverter, og det eneste man oppnår med det er jo at det øker altså, populariteten til Trump, og han leder jo mer og mer over Biden, og det er jo det som er så rart med den norske media. De snakker jo aldri om politikken til Trump. De snakker aldri om hva han ønsker å oppnå, eller hva han vil gjøre. De snakker alltid om hvordan han ser ut, og hvordan han oppfører seg. Nei, og så er han farlig. Ja, farlig. Veldig farlig. Veldig farlig. Ja, vi starter krig. Ja. Det blir krig. Ja, det jo. Men det som er relevansen for oss og det grønne skiftet i Norge, er jo at han har sagt til bilarbeiderne i Michigan, dette elbilprosjektet kommer til å bli dødsstøte for amerikansk bilindustri. Og du vet, da blir de redde. Altså, for dette, ja, skjønner du? Ja. Dette er jo det samme som skjer i Tyskland, og som vi har skrevet om, dokument har skrevet om dette siden 2018-2019, at det grønne skiftet, det og presset om batteribiler, det kommer til å ødelegge og ruinere europeisk bilindustri. Og allerede er jo Volkswagen-sjefen har jo sagt at nå er vi ferdig med å gå konkurs. For det er jo sånn at når bilindustrien begynner å lage biler for politikerne, i stedet for å lage biler for markedet, så er du ikke over i, da er du ikke i renger i hva skal vi si, tilbud og etterspørsel i markedsøkonomi, da er du over i planøkonomi. Så batteribilene, det er ikke markedet som vil ha det, det er ikke kundene som ville ha det, det er ikke bilprodusentene som ville lage det. Det var det politikerne som bestemte at de måtte lage. Og det er klart, Tesla har en stor fordel der, sånn, fordi de aldri lagde noe annet enn batteribiler. Og Kina har en kjempefordel, fordi de selvfølgelig har alle råvarene og subsidiene fra den kinesiske staten. Men altså, tross alt så må de opprettholde forestillingen om en markedsøkonomi. Hva gjør de når det er sånn som i USA? Altså, Erna klarte jo å bestikke norske forbrukere til å kjøpe elbiler ved avgiftskutt. Ja. Men i USA har de ikke gjort det. Nei. Så der koster jo hver bil bilfabrikken. Altså, jeg har sett et tall på $32,000 per bil. Det er noe rundt der. Men ja. Biden kommer jo med en sjekk til alle som vil kjøpe en batteribil, får en sjekk på $7,000 fra staten i USA. Sånn at, men det hjelper jo ikke, for folk vil jo ikke ha det. Nei, for å kjøre mønster i USA er jo helt annerledes i Norge. Altså, det er veldig lange avstander, og man bruker bil på en helt annen måte. Og det finnes jo ikke noe infrastruktur. Altså, i Norge har vi jo veldig elektrifisert. Vi har et stort strømoverskudd og et stort strømnett. Det har man ikke i USA. Ikke på samme måte. Sånn at det å innføre det der, det er helt utenkelig. Men altså, det disse folkene, sjefene, nye herrene, de vil jo gjerne opprettholde, de har fjernet ytringsfrihet. De har det ikke respekt for. Men de vil gjerne opprettholde forestillingen om et fritt marked. Ja, det vil de gjerne. Så hva vil de gjøre når markedet sier, eller forbrukerne sier, nei, vi vil ikke ha det? Nei, altså, da skjer det samme som skjer med absolutt alle klimatiltak, enten det er batteribiler, om det er vindkraft, om det er sykkelveier, om det er biodiesel, eller om det er hydrogen, eller om det er batterier, eller hva det skal være av disse klimatiltakene, da sier de alltid, dette viser at vi må satse enda mer. Det er det som kommer til å skje. Men
selv ikke disse bilgigantene har jo utømmelige dype lommer. Nei, det har de ikke. Så hvor, altså... Men altså, det bryr ikke politikerne. Altså, det er globalister som styrer, det må være klar over. Og globalister, de har altså systematisk avindustrialisert vestlige land i 30 år. Altså, Norge hadde en stor batteriindustri på 70-80-tallet. Har vi det? Ja, det hadde vi. Sønnak-batterier, den var til og med her i Oslo, hadde vi batterifabrikk. Ja, ja. Mm. Det ble skipet ut og nedlagt og kjent til Asia i 1991 og 1995 var det siste batteriet som ble laget. Kunne de ha lagd bilbatteri? Altså, det er klart at hvis man hadde know-how, og man hadde erfaring, og man hadde kundekretsen, og man hadde alt det der tilgang til markedet og alt det der man trenger, så kan det godt være at man kunne utviklet det. Men altså, saken er at hele Europa og hele Vesten har vært avindustrialisert til fordel for Kina i 30 år. Og det er det altså globalisten som har gjort. Og nå skal de reindustrialisere med grønn industri, som er sånn finne på industri som må subsidieres. Og det er klart at det finnes ikke noe markedsøkonomi i dette. Dette er ren planøkonomi fra Karl Marx. Ikke noe annet. Det er det. Og jeg har aldri hørt noen si noe imot det. Det er ingen som kan protestere på det. For det er jo... Men det må jo sitte mange i salen på i operan og vite at dette er en bløff. Ja, ja. Ja, ja, ja. Altså, alle som sitter i ledelsen i Equinor vet at vindkraft er bløff. Det er klart de vet det. Dette er de smarteste folka i rommet. De har kalkulator. Men det er bare det at hvis man skal velge mellom å drive liten, altså hvis man skal velge mellom nøysom profitt over lang tid, eller veldig stor profitt over kort tid, så velger de det siste. Det var jo derfor Equinor, som aldri har drevet med vindkraft, plutselig ble veldig opptatt av vindkraft og klima. Altså, de vet, altså, de ler seg her. Ja, det gjør de. Det er jo det politiske presset som gjør at de foretar de valgene. Politiske presset, men også selvfølgelig at dette er, som jeg skriver i boken min, dette er pengemølle, og pengene renner ut, og dette er en klimaboble. Altså, dette er en bobleøkonomi. Den er bygd opp av politikerne, og i motsetning til 2008, hvor man hadde en bobleøkonomi som var basert på folks sparepenger, husdrømmer, lånedrømmer og private penger, for å si det sånn, og pensjoner. Så er altså denne bobleøkonomien her sånn, er basert på offentlige penger. Det vil si våre. Offentlige penger, ja. Men problemet med offentlige penger er at det er endeløst, fordi man kan trykke opp flere av dem. Og det betyr at denne boblen kan egentlig bli så stor den bare vil, eller rett sagt, se hvor stor denne boblen har blitt. For det er en bobleøkonomi, og det man produserer har ingen verdi overhovedet, og fungerer ikke. Og der er det nok jeg må komme en liten kritikk av Trump, fordi han sier at grunnen til at aksjemarkedet har gått opp i USA, er tilliten til at han kommer igjen. Det tror jeg. Han har jo et ego som er veldig, veldig stort. Politisk tilsnikkelse. Men fordi grunnen, tror jeg, er, og det snakkes det overhovedet ikke om i norske medier, det er gjeldsbomben i USA. Det kan nok være. Altså, Inflation Reduction Act betyr akkurat det motsatte. Det er nemlig så store pakker at de er inflasjonsdrivende. Det er noe Ministry of Truth over det ordet der. Det er det. Det er det. Det er det. Og de bruker altså, nå går det 90 dager, da svir de av 1000 milliarder dollar. Ja. Så nå er det på 34 000, og om 90 dager så er det på 35 000. Og dette, snart er de oppe i 1000 milliarder bare i renter. Ja. Og det er ingen økonomi som kan bære den gjelda i det lange løpet. Nei, og dette, det er det ikke. Det er, og nå steg inflasjonen i USA i desember. Dette er det vi importerer, sånn at hun Ida Wollenbakke må si «Sorry, jeg må nok heve renta en gang til». Det skulle ikke forbeise meg. Altså, det folk må være klar over, det er altså at vestlige land blir styrt av politikk som ikke virker. Altså, politikken virker ikke. Man har intensjoner, og man har drømmer, og man har visjoner, og man har hårete mål. Det er bare det at politikken virker ikke. Altså, slik kommunisme aldri har virket. Men man kan ikke gi opp. Man må fanget av det man har gjort tidligere, og fanget av alt sammen, og fanget av selvfølgelig denne pengemølla. Sånn at det er ikke mulig å avslutte. Man kan ikke banne i kirka og si at denne keiseren er naken. Så gjelder det om å bløffe folk,
med bortforklaringer, så de ikke oppdager at vi er på full fart ned. Ja, altså alle klimatiltakene viser jo nå at de ikke fungerer. Det er jo det ene etter det andre ramler nå om kull, og alle kjører jo, det merker man her i Oslo, hvor man kjører batteribusser. Men det er klart at de begynner jo, altså industrien begynner jo å bli nervøs. Det gjør de nå, for nå så vi jo denne nyheten her om hva var det de kalte dette, det var European Round Table for Industry. Aldri hørt om. Ikke heller? Nei. Altså, det er altså da, de har begynt å bli litt sånn, hva er dette? De prøver å bremse litt. De har denne uken så møtt altså EUs tidligere sentralbanksjef og Italias tidligere statsminister Mario Draghi, en rekke europeiske industriledere i Roma i forbindelse med en utredning han gjør for EU-kommisjonen om unionens fremtidige konkurranseevne. Ja, for de har begynt å merke at, oi sånn, dette går ikke så veldig bra. Og de, altså der var det altså bedriftsledere som fra 60 store bedriftene i Europa med en samlet omsetning på mer enn 2000 milliarder euro, så det begynner å bli litt størrelse på det. Og de utgjør da denne European Round Table for Industry som rådgir industri, og de har blitt litt nervøse. Det var de har sett den største utfordringen, noe av det Boksmus sa, visste de om å innse problemet med det grønne skiftet. Altså forsøke på å bygge ut CO2-utslipp i energikilder som gjør Europa nå oppnår netto nullutslipp. Han sa altså, den største utfordringen vi står overfor er å lykkes med energiomstillingen, som må gjennomføres samtidig som våre bedrifter beholder konkurranseevnen vis-à-vis resten av verden, særlig Kina og USA. Og vi må holde tritt med innovasjonsfronten. Det er en delikat likevekt. Jeg tror at vi må innføre mange tiltak i fremtiden. Har du hørt på makan? Det er ikke noe likevekt i det hele tatt. Denne båten, den har velta. Det finnes ikke noe likevekt overhovedet i dette. Og det er veldig sånn, det er veldig betegnende at man samles da, 60 store bedrifter og bedriftsledere samles, og så sier man at her er det noe som går alvorlig gærent. Men det viktige for dem, det er altså å lykkes med energiomstillingen. Men hvorfor er det viktig for bedriftsledere med den energiomstillingen? Hvorfor er det viktig? De hadde, fordi det er et politisk mål som trumfer alle andre mål. Ja, altså, og det er så veldig pussig, fordi disse bedriftslederne, det er altså steinharde bedrift. Dette er beinharde kapitalister. Og det viktige for dem, det er altså profitt, det er lønnsomhet. Det er det viktige, det er viktig for dem. Men nå så er det altså ikke profitt som er det viktige, og de satt altså med et regime rundt energi som var perfekt og fungerende og billig og bra. Og da skulle du tro at de ville si, vet du hva, dette som er innført nå, det har gått fullstendig av skogen, og nå har vi alt dyr energi, vi mangler energi, dette er for dårlig, dette er for dumt. Men det er ikke det de sier. De opptrer altså som politikere og klimaaktivister, og sier at det viktige nå, det er også å lykkes med energiomstillingen. Hvorfor er det viktig for bedriftene? Det er ikke viktig i det hele tatt. Det viktige for bedriftene er å få billig energi, og nok av det. Det er det som er viktig. Men det er det altså ikke en eneste industrileder som sier noe sted. Men du vet, det er det samme som med kommunismen i Sovjet. Ja. De skulle skape et nytt samfunn. Ja. Det er det de vil. Ja, ja. Dette er det store spranget fremover. Dette er femårsplanen til Stalin. Ja, nå er de 6 år igjen, og de skal kutte 55%. Det er så dumt. Ja. Og igjen. Halleluja. Ja. Altså NHO var halleluja-møte. Ja. Og så er det, men virkeligheten sniker seg jo inn. Ja. Jeg kjenner noen som skulle leie ut bolig på Eidsvoll, og de fikk da telefon av fra TikTok. Fra TikTok? Ja. De bygger jo den store fabrikken opp ved Hamar. I den store fabrikken ved Hamar som skal slukke like mye strøm som Drammen og skal produsere ingenting av verdi. Det er fremtiden. Det er den nye oljen, Hans. Det er det. Og det er nesten ingen arbeidsplasser her heller. Og det er eid av Kina. Ja. ByteDance heter det kinesiske selskapet, og de produserer propaganda som ødelegger hodet på unge mennesker. Ja. Det er psykologisk krigføring. Det kan du, altså først og fremst er det jo profit, altså for Kina handler det om profit. Altså det eneste kinesiske ledere er opptatt av, det er å sikre sin egen makt,
Ja, og ødelegge Vesten. Ødelegge Vesten og tjene penger. Med porno og selvmord og antisemitisme og hat mot hvite. Altså alt det får du fra TikTok. Det, altså, og jeg skrev, det er 3 år siden, jeg skrev at Kina er i praksis en mafiastat. Ja, ja, det. Altså, det er rett og slett, det er Chicago 1930 omført til en helt ny, det, verdens største land. Og Biden-familien? Ja. Er da en liten don, en liten don i det systemet, så når Xi kom på besøk, så legger de seg på kne og hyller Kina. Og det man gjør av vestlige ledere, det vestlige ledere gjør konsekvent, det er at når igjen batterien ikke virker, når batteribussen ikke virker, når vindkraften på land ikke virker, så skal flytte ut på havet, når det ikke virker, så skal de drive med hydrogen, og når det ikke virker, så sier de alltid, uten, altså uten unntak, da må vi satse enda hardere. Det er oss det er noe gærent med. Ja, altså, Støres siste rapport, det var jo mer av alt, raskere. Det var jo hans mål da rundt vindkraften og havvind. Funket ikke på land, så nå skal flytte alt sammen ut, og det er klart at bak her så står altså kapitalkrefter, som ikke nødvendigvis er helt ukorrupte, så står altså bak vindkraften. Altså dette er en bransje som er forbundet med mye hvitvasking, mye korrupsjon, mye svindel og lureri. Det er en internasjonal bransje, og det er klart at de presser på. Ok, vi får ikke bygge vindkraft på landstøre, kan vi få bygge det på havet? Ja, det synes jeg var en god idé, synes Støre. Og man gjør, som jeg har indikert flere ganger, enten gjør han det gratis fordi han er fullstendig idiot, eller så får han betalt under bordet. Et av to. Fordi dette virker ikke. Altså, når det ikke virker i liten skala, så nytter det ikke å gjøre det større og tro at det virker. Men det er nettopp det man prøver å få til. Men alle vil ha gullstjerner i boka og komme til himmelen. Og alle vil komme nærest makta som bare mulig. Og denne kjempemessige pengemølla og gullgåsa, og hente ut som mulig. Altså, dette blir jo akkurat som Lehman Brothers og finanskrisen i 2008. Alle involvert i dette systemet med strukturerte spareprodukter, og at Island skulle bli verdens bankhovedstad, tenkte jeg det. Alle som var involvert i det, visste at de gjorde noe som ikke fungerte, som var snusk. Alle visste det. Og likevel, så fortsette de med det. Og det verste er at alle som jobbet i kontrollinstitusjonene, de begynte å hoppe på til og med, fordi de ville være med på pengemølla. Ja. I USA så er det jo kommet et backlash. Hvor de som kjørte gjennom krisene må svare for seg. Og da er det interessant, Fauci, I Am Science, var til høring i kongressen, og ble da ble grillet, som det heter. Han svarte I don't remember 100 ganger. 100 ganger, ja. Og da kan du kontrastere det opp mot Erna, som står i Stortinget, og banker gjennom den nye fullmaktsloven. Og kaller alle som innsigelser, kaller det for konspirasjonsteorier. Ja. Ja, den er fin. Og der har du forskjellen på Amerika og dagens Norge. Ja. Fordi USA så tror ikke lenger. De tror ikke lenger på Fauci og de gutta. Og i USA så har man disse kongresshøringene, er faktisk veldig morsomme å høre på. Det er faktisk veldig morsomme, for der blir altså folk satt foran, og der blir tatt under ed, og så må de svare for seg overfor kongressmedlemmer. Og det er altså ikke måte på bortforklaringer som kommer. Ja, men dette er et ja-nei-spørsmål, og så kommer det lange utredninger. Nei, dette er et ja-nei-spørsmål. Altså, det er veldig morsomt å se på, men noe sånt nå har vi jo ikke i Norge. Du, vi har det jo i kontroll, ja, men den er helt tannløs. Den er helt tannløs. Altså, i USA så blir du tatt under ed, og hvis du lyver for en kongresshøring, så blir du satt i fengsel. Vel, risikerer det i hvert fall. Ja. Ja. Men Erna er da vår, jeg vet ikke hvilket ord jeg skal bruke på henne, jeg har kalt henne sumobryter jeg nå. Jeg kaller henne Erna Støre, fordi jeg ser ingen forskjell på Erna Støre. De er akkurat to alen av samme Men hun legger lista og føringene for fremtiden med sitt angrep på alle som har tillatt seg å tvile på vaksinene og nedstengningene. Ja. Hun er helt på parti, hun står helt last og brast med et nytt smitteregime, og nå vil de ha altså digitale pass for å kunne følge deg
24/7. Alt skal bli digitalt, vet du. Det er fint. Men Kent, det blir nok bra. Det var det. De begynte jo med galgenhumor i det gamle Sovjet, ikke sant? Det blir nok bra. Det ordner seg nok. Og det sa Lars Vilks også når han var i Oslo. Ja. For han hadde vært seg siden 80-tallet, og det var bare høl på høl på høl. Ja. Og det har vært i 40 år, så han sa, Oslo blir nok en fin by. Ja. Når den blir ferdig en gang. Det er samme som svenskene sier. Litt mer integrering og litt flere innvandrere nå, så går det bra, vet du. Det blir så fint til slutt. Fordi ofte så må det bli så ille at folk faktisk snubler i det, for de innser at, oi, ja, de som advarte hadde rett. Og vi har jo advart i, 20 år? Ja. Takk for i dag. Takk for i dag. Glemte du 26.